Og så var det en gang, det var sånn dans på låven, og så var det en smedlærling, han var veldig liten av vekst. Han hadde vært så uheldig å forelske en pike som var meget høy av vekst. Så efter dansen gikk de ned på, i smia. Det skal ikke bli en grov historie dette her. Og der spurte han om han ikke kunne få et kyss. Jo, han skulle få et kyss, men han var så liten han, så måtte stå opp på ambolten for å nå opp. Så spurte han om han kunne få lov å følge jenta hjem. Jo, det kunne han gjerne, men hun bodde veldig langt unna. Det var såkalt kjærrejobb dette her. Og de gikk og gikk og kom til omtrent halvveis. Så spurte han om han ikke nå kunne få et kyss igjen. Nei, han kunne ikke få noen flere kyss i dag. Nei vel, sa han. Da gidder jo pokkerne ikke å gå her og dra på den tunge ambolten.